Jobber du som saksbehandler, prosjektleder eller leder i offentlig sektor? En viktig del av din jobb er å journalføre og arkivere. Du må forholde deg til store mengder informasjon via e-post, SMS, meldinger i sosiale kanaler, dokumenter i SharePoint og diverse andre formater og sjangre. Hvordan skal du egentlig vurdere alle dokumentene du håndterer? Det kan føles ganske overveldende. Heldigvis har Arkivverket laget et kort kurs i journalføring og arkivering som kan gjøre dette litt enklere.